Far? Er det faren din? Nei. Jeg var på Karibuhytta en gang, og det var akkurat sånn. Far, hvorfor? Hvem vil leke mimeleken? Lev dere, Perry, hva er det du driver med der nede? Far? Hei, Vanessa! Far, hva driver du med? Skal være ærlig, det kan uttrykkes med rim. Jeg falt ned fra Søppelberget og fikk labben i lim. Og jeg har elfeplatefingre. Elfeplatefingre, jeg har elfeplatefingre. Og de går non-stop. Opp for tenk et nebbi kontrollerer meg. Jo, hvis et nebbi kontrollerer meg, så folkens hør på meg, vi snakker clean sprøy omstendigheter. Falt ned fra Søppelberget, fikk labben i lim. Nå har jeg elfeplatefingre, og de går non-stop. Helt topp. Folkens, ta meg nå på ordet. Ja, et nebbi kontrollerer meg, han sitter under bordet. Ja, et nebbi kontrollerer han på. Jeg skjønner. Nebbdyr er en metafor for alt som holder oss nede. Den rå finansverdenen er nebbdyr, ja. Regjeringen er nebbdyr, ja. Og lærerne er nebbdyr, ja. Min er en panda. Og samfunnet er et nebbdyr, ja. Foreldrene er nebbdyr, ja. Avisene er nebbdyr, ja. For alt er propaganda. Den skogskipet nebbdyr kontrollerer oss. Hør det meg! Den skogskipet nebbdyr kontrollerer oss. Ta meg på året! Den skogskipet nebbdyr kontrollerer oss. Det er ikke metaforisk, nei. Nebbdyr kontrollerer meg. Han sitter under bordet. Ingen nebbdyr kontrollerer meg! Faren din er temmelig kul. Du er punkrock-kjæresten min. Du skal ikke synes at faren min er kul. Det eneste som teller er at jeg synes han er kul. Hun synes jeg er kul!